Lydkommentar er en flott funksjon i OneNote. Enten du skal snakke inn en kommentar, eller du skal synge en sang, eller hva det skal være for noe, så har vi en innebygd lydinnspillingsfunksjon i OneNote, og som lagres selvfølgelig da automatisk som alt annet i OneNote når du har spilt det inn. For å gjøre det, så klikker jeg et sted der du vil sette inn lydfila, så går du på «Sett inn». Så går vi bort på der det står «Spill inn lyd». Og vær klar over, akkurat i det øyeblikket du trykker på «Spill inn lyd», så starter lydopptaket. Ja, dette er et eksempel på hvordan jeg spiller inn lyd i OneNote. Legg merke til at hjelpelinjen «Spill inn lyd og video» kom fram øverst her i det jeg begynte å spille inn av seg selv. Vi ser at det går en klokke som viser hvor langt lydopptaket har gått så langt. Og vi går og trykker på pause hvis vi vil ha en pause, og stopp som jeg trykker på nå når vi føler at vi er ferdig. Ønsker du å gjøre om innstillinger på valg av lyd eller video, så går du bort her til høyre. Så er det lurt å gi en unik lyd, sånn at den ikke bare heter lyd. Så hvis man går bort på lydfila som kommer her borte, høyreklikker, og så kan man gå inn og trykke på «Gi nytt navn», og da kaller jeg den her for Magnus. På den måten, så trykker jeg «OK», og da har den lydfila fått navnet Magnus. Nå kan jeg høre på hva jeg spilte inn. Det gjør jeg enten når han er merket ved å trykke på «Spill av» her oppe på toppen, eller legg merke til at det er en liten play-tast som går til venstre for ikonet. Trykker jeg på den? Ja, dette er et eksempel på hvordan jeg spiller inn lyd i OneNote. Legg merke til. Og der hører vi lyden. Hvis jeg vil velge en annen mikrofon, så går jeg her, og her har jeg muligheter til å velge standardenheter eller andre mikrofoner som eventuelt er koblet til min datamaskin.